Lørdag 23. oktober er det klart for TV-aksjonsstafetten, og Merete Gjertø Flusund, som representerer Havlandet, hun jobber iherdig for å skaffe folk til å bli med. Ja, vi må prøve å mobilisere mest mulig folk. Vi skal arrangere stafett gjennom Rådhusgata. Vi skal skape liv og røre og få inn litt penger til TV-aksjonen, så i år går til plan bekjempelse av barneekteskap. Martin Hauge Nilsen, hva tenker du om ruta bort til Modeka og hit gjennom stafett? Nei, her vil det gå unna. Så her blir det action og tempo. Hvor mange tenker du skal være på laget og sånt? Nei, vi tenker tre stykker på hvert stafettlag er passelig, for da er det enklere å mobilisere flere lag. Og det er åpent for alle, både bedrifter, lag, organisasjoner og hvem som helst kan samle seg og stille lag. Og så vil påmeldingsgebyret da gå uavkortet til TV-aksjonen. Noe spesiell taktikk man skal ha på en sånn stafett? Nei, her tenker jeg han må gå ut hardt og avslutte hardere. Hvis vi får mange lag, og det regner vi med, så ble det arrangert hit. Og finale hit ble det mellom tre lag, så en er garantert pallplass.